hans kjære publikum, gi Sigurd Magic en applaus! Og da, kjære publikum, det bare å trekke godt inn på torget, altså. Det bare å komme igjen, kom igjen! Få I gang fotene, trekk inn på torget, for det dere skal være vittne til nå, det noe veldig, veldig unikt. Så det her det bare å glede seg på. Så det bare å trekke inn mot torget, folkens. Så vi straks, straks klart.
ned på Steinkjer torg. Dem vi var vittne til nå vann Sigurd Kvalensæter og Plåse Mafia-gjengen. Alle sammen fra kulturskolen. Gi dem en ekstra applaus, folkens! Og nå over til neste artist, også fra kulturskolen. Gi ham en varm applaus! Helene Berg! Doing what I do. I know I may have hurt someone I love along the way.
publikum gi dag fram fra Inderøy videregående skole og kulturskole en applaus! Da det bare å trekke inn mot torget igjen, folkens. Se for snart, så fortsetter showet.